Noen gang kan livet være tøft. Verden mest sine farger, musikken mest sine toner, eller en usynlig gardin skygger igjen for strålene fra sola. Alle mennesker har vanskelige perioder, men for noen er disse periodene verre enn for andre. Depresjon suger til seg livsglede, håp og motivasjon. Interessen for ting blir borte. Det som tidligere fikk deg til å smile, gjør det kanskje plutselig trist. Energien er borte, og kanskje du ikke lenger klarer å konsentrere deg. Er du full av vanskelige tanker og følelser du ikke klarer å håndtere, eller kanskje du bare føler deg helt tom? Depresjon viser seg i alle former, og depresjon kan ramme hvem som helst. Noen gang kan selvmord føles som det beste, kanskje det eneste alternativet. Men det trenger ikke å være det. Disse menneskene har alle vært på kanten av stupet, men de har klart å komme seg opp igjen. Lytt til hva de har å si. Dette er 13 Reasons Why Not. Jeg er glad for at jeg har overlevd, fordi jeg har møtt noen som alltid ser det beste i meg, og som jeg vil tilbringe resten av livet mitt med. Jeg er glad jeg har overlevd, for da jeg åpnet meg, så fikk jeg støtte og veiledning som gjorde at jeg fikk en lysere hverdag. Jeg er glad for at jeg overlevde, fordi jeg kan hjelpe andre og gjøre verden litt bedre. Jeg er glad jeg overlevde, fordi jeg har opplevd så masse positivt siden den gang. Og uansett hvor håpløst det føltes da, så har det bedret seg. Jeg er glad jeg har overlevd, fordi jeg fant ut at psykisk smerte bare er midlertidig. Jeg fant ut at depresjon og vonde følelser ikke varer evig, og jeg er veldig glad jeg fikk muligheten til å se det. Jeg er glad for at jeg overlevde, fordi jeg har vært gjennom en prosess som har gjort at jeg har måttet utforske hva som egentlig kan gjøre meg glad når jeg føler at jeg aldri mer kommer til å smile igjen. Derfor har jeg i dag tro på at jeg kan finne glede i de minste ting hver eneste dag. Jeg er glad for at jeg har overlevd, fordi folk ville ha savnet meg. Noen ganger så er det faktisk lettere å leve livet for andre. Jeg er glad for at jeg overlevde, fordi jeg hadde ikke begynt å leve livet mitt ennå. Sorgen skjulte alt det gode i livet mitt. Jeg er glad jeg har overlevd, fordi jeg har lært at jeg er verdifull, og jeg føler jeg kan lykkes med det livet jeg har nå. Jeg er glad jeg overlevde, fordi det førte til at jeg oppsøkte hjelp, og har nå blitt bedre rustet til å takle når de mørke tankene kommer. Jeg er glad jeg har overlevd, fordi livet mitt etter depresjon er blitt mye bedre enn livet jeg hadde før. Jeg ser på ting med helt nye øyne. Jeg tar ingenting for gitt, og jeg gleder meg over små ting i hverdagen. Jeg er glad for at jeg har overlevd, fordi verden er et vakkert sted, og det er så mange ting der ute som jeg vil se og oppleve og gjøre, og jeg fortjener å ha det bra. Selv om jeg i lang tid følte at jeg ikke var god nok, og at livet var noe som angikk andre, fikk jeg etter hvert med god hjelp endelig oppleve hvordan det føles å ha det bra. Derfor er jeg glad for at jeg overlevde.